Okay, lykke til, folkens. Fire skedders eller mer, så velger vi venstre. Tre eller mindre, altså det går ikke, men tre, så velger vi høyre. Hvordan får jeg sjekke det igjen? Jeg er faktisk litt usikker, Chill Night. Nå må noen gifte 13. Ja, er det 500 da? Så dere det? Vi vant 55 jævla tusen på et spinn der! Her må det replay til. Oi, mann! Det en rolig 1000x-te! Det 100 points! Kom her, vi drar sammen. 1, 2, 3. Ja, sja! Det det største winnet jeg har hatt på Dogars Megavoice før. Tror jeg. What the fuck? Ok, når disse 100 spinsene er over, så må vi inn og se det klippet sammen. Kom igjen! Boom! Det så lett, folkens! Det så lett på en fredag. Casino Friday og fredager, de leverer. Å, herregud! Det for god start. Det kan ikke bli bra. Det kan ikke bli bra. Dette her kan ikke bli bra. Nå holder jeg pusten. Få med 6 spins igjen. Farao nå. Faen! Vi kan ikke bruke spinsen på det der. Åh! Oh! Ok, se nå! Det 50 000 spenn! Åh, herregud! Hvis vi får Farao nå. Jeg vet ikke hvor mye det er, men det er vel 250 000 eller noe. Åh, herregud, nå. Jeg holder på å drite på meg. Åh, så close! Det så close! Det så close! Kom igjen, siste spinne nå. Ok. Det helt latterlig. Det helt forbanna latterlig. Hva det som skjer i dag? Det faen meg bare ruller inn. Etter jeg satt på Acheron, vi har gått fra 14 000 til hvor mye vi oppi nå? Vi har ca. 50% wager igjen. Altså, jeg skal aldri slå Acheron. Jeg ble laget av stjerneglitter. Alt for ung til å ha lesebriller. Alt for ung til å få hjerteflimmer. Selv om jeg har liggende en nesetrimmer. Se meg i speilet med... Fytt i helsike, folkens! Den må jeg marke, for den må ut på YouTube. Den også. Ja, Jonas, det det! Nei, det ikke tilfeldig at det heter Casino Friday. Marianne printer også nesten bare på fredag, eller helga.